I think it's over now. We don't need to shout it out in the street. Ja, masse. Hver gang. Kanskje spesielt den første konserten. Den første konserten vi hadde i fjor høst. På Dattera til Hagen. Så var jeg, altså, jeg var skikkelig stresset. Jeg lå på gulvet i gangen der, i trappeoppgangen, og hørte på noe sånn veldig sånn rolig musikk og prøvde å liksom samle meg. Da var jeg skikkelig stresset. Jeg tror man kanskje ikke skal tenke at altså, man skal ikke ta seg selv så utydelig da, og tenke at det er lov å synge eller spille feil da. Og at det kan være litt fint å lære av det også. Jeg tror det var 2000, sommeren i, ja, noen år tilbake, så hørte jeg på den første platen til Emilie Nicola, og syntes den var veldig angripende. Eller jeg tenkte sånn, shit, jeg vil lage musikk. Og så har jeg hatt noen sånne helt sånn veldig sånne flotte og fine konsertopplevelser, som gjør at man blir enda mer engasjert for at man har lyst til å kunne skape et sånt eget univers, kanskje, som man inviterer alle andre inn da, til å høre og se. Nei, planen etter videregående var egentlig å liksom gå sånn økonomi eller markedsføring. Jeg føler meg veldig fjern fra det nå, men det hadde kanskje ikke blitt det da. Ja. Men jeg er veldig glad å være med folk da. Så et eller annet yrke der man hadde vært liksom i kontakt med andre folk og mennesker. Og ja, synes ikke det virker så verst å være lærer egentlig, for eksempel. Nei, Musikk Norge har jo bare, jeg vet ikke, jeg føler det har blitt sånn større og større. Ja. Ekstremt mye bra norsk musikk om dagen. Og det virker som at det er flere folk utenfor Norges grenser som også har fått det med seg da. Så veldig mye bra musikk i Norge om dagen. Jeg hørte på Bjørn Eidsvåg når jeg gikk hit. Ellers Leander Havas, Solange, Bon Iver, Thomas Dybdahl. Jeg hører på mye forskjellig. Laura Mevula. Hun hører på mye om dagen. Jeg har ikke noe sånn. Jeg er helt sånn her veldig ytterpunkter. Men vi spilte på sånn Torgata-fest under Byland. Og jeg vet ikke om noen husker det, men i februar-mars, tidligere i år, da var det helt sykt kaldt, og vi skulle spille ute i den bakgården der. Så jeg bare tenkte sånn, shit, hvordan skal dette gå? For det å synge ute i liksom minusgrader, det er jo ikke så lett. Så jeg var kjempestresset da, og var sånn, åh, hvordan skal dette gå? Og så føler man veldig på det, og så vi kom oss gjennom. Det var faktisk verre for han spilte gitar, for han skulle spille sånn fingerspill og bare uten handsker. Så, men ja, veldig stresset, men det gikk egentlig fint da. Litt både også. Jeg har alltid sunget og vært med i kor siden jeg var liten. Og mamma og pappa pushet meg litt til å prøve litt forskjellig, spille litt piano og gå litt på sangskole. Og så har jeg på en måte selv funnet ut gjennom de siste årene at det var musikk jeg ville prøve meg frem på da. Og så nå så studerer jeg musikk. Ja, da må jeg gå hen til det. Jeg har med to ting, ja, for det henger litt sammen. Jeg har med en tepose og ullsokker.
Og det er vel, jeg fant, det var litt vanskelig å finne en ting som skulle liksom definere meg som artist, siden jeg føler meg fortsatt veldig sånn på liksom utkikk etter å finne litt ut av ting. Så da tok jeg noe som var liksom meg. Jeg har alltid med meg te overalt, og jeg har alltid med meg ullsokker overalt, uansett om det er sommer eller vinter eller vår. Og alle som kjenner meg vet at, ja, eller sånn som i sekken min da, så har jeg alltid dette med meg. Og alltid gjerne en genser for mye, for det er at jeg alltid er litt redd for å fryse, litt engstelig for det. Så, sånn som, nå tok jeg med disse her som rekvisitter, men jeg har fortsatt te og et par til ullsokker i sekken. Ja. Mm.